om Minnemann Kaiser. Bare med en helt annen vokal, som også bra. Kult! Slipp du stinger, Marianne Brimstone! I just love the song. It was really interesting and different from everything I listened before. And I really like also the initiative that you guys doing, the way you promote your job. Marianne Brimstone, det fantastisk. Ordentlig musikk, som vi ikke har hørt med lenge. Meget bra. Jeg synes Mariah and the Brimstones veldig kule. Akkurat det jeg likte. Det var rolig, nytt, veldig fin sted. Nei, litt kjøpbusk. Veldig bra. Meget bra. Jeg synes du har en utrolig kul stemme. Meget bra.